Er det her greit det vi gjorde nå da? Det var, jeg må gå i design view. Se på koden. Det vi gjorde var at vi laget dette array vårt. Og det var for å slippe å håndtere sammenlignet med en to intervall. Vi kunne gjort det, men det ville vært en litt kompleks if-setning. Og litt ekkel, fordi at det du kan risikere er at det er oppbestilt her, og så kommer kunden her. Og da kan vi ha kollisjoner her, men ikke her. Sant? Så det å håndtere disse to intervallene ville vært veldig komplekst. Men det løser vi ved å si at kunden bestiller for et antall dager, og hvem bestiller fra til, men vi velger her å se på det som et antall dager han skal bestille. I vårt eksempel, 2., 3., 4. og 5. tiende. Og så er spørsmålet, hvor mye ledig plass har vi den dagen der? Den dagen, den dagen og den dagen. Og det gjør vi her nede. Vi legger inn dagene, så vi omgjør fra til et antall dager datoer. Og så, for hver bestilling i bestillingsstedet vårt, så sjekker vi hvis på alle dagene kunden skal bestille, så spør vi, er den første dagen i dette intervallet som er bestilt, i så fall må vi si at den dagen så finnes det en bestilling. Og så har vi neste dag og neste dag alle de fire dagene her, så etter vi har gått igjen de fire, så vet vi hvor mange ledige plasser det er. Men så vet vi at hvis vi på en eller annen dag av disse dagene her får telt opp et antall biler som er større enn det antall plasser vi har, større og lik, vel, da vet vi allerede at da er det fullt. Og da sender vi melding om fullt. Og fordelen med å gjøre det inni her, det slipper vi å lete videre. Kan vi gi oss noe. Og det samme hvilken av de dagene blir fullt på, vi vet bare at det blir fullt. Men vi forteller hvilken dag det er, bare for å være høflig. Det er den dagen det er kollisjon, men det kan være en kollisjon en annen dag også. Det sier ikke vi nå. Og når vi har gått gjennom de antall dager, de fire dagene i det eksempelet her, og alt har gått bra, da tar vi neste rekord i bestilling, og neste og neste og neste, helt til vi har tatt alle rekordene. Kommer vi helt ut hit, så vet vi at det er ledig plass. Fordi da har vi ikke hoppet ut her. Og når det er ledig plass, så er det så enkelt at vi enabler den lagreknappen som vi hadde i grensesnittet. Den her blir nå lov å bruke, og da skal de legge inn regnummer og telefon og trykke den. Og det så vi virket. Det er lurt å ha disabled den knappen, for ellers så kan du risikere at han trykker bestilling selv om det er fullt. Ikke særlig lyst. Ulempen med disabler er at det sier ikke noe hvorfor den ikke virker. Så i de datastemmene jeg har valgt for industrien, så har jeg stort sett latt den være enabled, men heller gi en feilmelding her hvis du trykker den uten at det er ledig plass. For da kan jeg si, hvis vi sier du trykker den, får beskjed ikke ledig plass. Trykker den, så får du beskjed dessverre bestilling kan ikke foretas, det er ikke ledig plass. Men da har du gitt en forklaring på hvorfor du ikke kunne trykke på knappen. Den disablingen der gir ingen forklaring til brukeren. Brukeren forstår ikke hvorfor han ikke klarer å trykke på knappen. Hva? Ja, du kan ikke si, men det er også, så lurer du på hvordan det bytter av, og så ringer du systemutvikleren og sier det er en feil her, den knappen er forsvunnet. Eller du ringer systemutvikleren og sier det er feil, han er gråtonet, du får ikke lov å trykke på den. Så derfor er det egentlig lurer også. Hvis vi fikser akkurat det, for det er litt billig denne der, og den skaper noen problemer for brukeren, selv om den virker helt utmerket. Så vi tar vekk den. Vi tar vekk den. Og så lager vi en variabel oppi her. En variabel som er ledig, som er en boolsk verdi.
Og vi setter den lik false når vi lader skjemaet. Det må vi passe på. Så den er false. Og hvis noen finner på å trykke på denne her lagerknappen vår her oppe, så gir vi den fornuftig feil med. Det er ikke ledig plass, og bestillingen kan dermed ikke foretas, et eller annet sånt. Hopp ut. Ok, nå skal vi sette ledighet til true, for sånn som det er nå, så får du aldri lov å gjøre noe som helst. Den satte false når du åpner skjemaet, og du får ikke lov å lage noe som helst. Jo, det er når vi kom på ledig her, og kom ned, ledig plass, ledig lik true. Hvis han går opp da og lager her, så går vi gjennom den uten å gå ut. Og så setter vi ledig til false her nede, og da har vi fått det samme som i sted, men forskjellen er at den får da en fornuftig feilmelding. Og så må vi bare passe på at den der er enabled. Forsøker den. Det er ledig plass. Vi kan lage litt annet nummer. Lager den. Det er helt fullt. Ikke ledig plass, så bestillingen kan dermed ikke foretas. Det er mye mer fornuftig å si til vår bruker enn å fjerne knappen og si at den er disabled og sånne ting. For med disabled-knapp så vil brukeren sitte der trykke uten å forstå hvorfor den ikke virker. Men nå får han denne ganske fornuftige feilmeldingen. Så enable og disable kan du av og til bruke, men som sagt, det er ikke særlig brukervennlig. Det er mer brukervennlig å forklare hvorfor ting ikke kan foretas. Da forstår brukeren, og er selvfølgelig det fullt. Sant? Hvis jeg skulle lage et system for et virkelig parkeringsselskap, så ville ikke jeg gitt den feilmeldingen der. Hva har vi gjort? Da er enda takk til. Det kan diskuteres. Og da blir det sagt her. If nå sier vi, det er ikke ledig plass. Vi vil likevel foreta bestillingen. Og hva var det vi sa i forrige time i dag i IBE 110? Brukeren skal være i kontroll. Hvordan vil det her se ut når vi kjører det nå? Da fikk vi laget denne der, sannsynligvis to ganger. Siste lagingen fikk vi, til tross for at det ikke er ledig plass. Vi kunne ikke hatt den løsningen på web, for da ville jo folk bare tvunget inn sine bestillinger. Da var det ingen vits å sjekke på ledig plass. Men den løsningen som han som sitter i det der parkeringsselskapet bruker, den kan vi ta. Han vet at akkurat nå så har det vært mye avbestillinger, eller folk som ikke kommer, så er vi overboket med en viss prosent. Og så sier han til kunden, ja, det er egentlig fullt, men det er helt sikkert bra, vi tar egen bestillingen, når du kommer, så er det plass. Så vi gir han en viss frihet. Det kan være at en kunde nettopp har ringt om en avbestilling, men han ikke har fått registrert i systemet enda og sånne ting.
Så, men du kan også tenke seg at vi skal legge inn en viss overbookingsprosent. Vi gjør det andre steder. Ikke så mye på fly lenger i Norge, tror jeg, men på utlandsfly gjør de litt det. Fordi de har et visst frafall. Men det er sånne ting vi må diskutere med brukeren. Så dette kjerneprogrammet vårt her, som er et fullstendig 100% program som vil virke veldig bra for parkeringshus, vil nok i den virkelige verden bli mye større når du legger inn feilkontroller, overbooking og andre sånne muligheter. Litt sånn visualisering. De vil kanskje se løpet av året når det er fullt og når de har god plass. For de kan tenke seg at oi, nå utover høsten har vi ganske mye ledig. Kanskje vi skal dempe prisene litt. Sant? Så de vil ha muligheter til å gjøre sånne ting. Så du kan gå til henne, vi skal lage din kalender som forteller hvor mye ledig plass det er på hver enkelt dag. Slik at de kan bruke det her i sin aktive prispolitikk. Men det er jo en annen sak. Vi har gjort kjernedelen av programmet, resten er egentlig bare garnityr, utvidelser. Forstår dere hva som er gjort i den koden her, så kan dere lage denne type system uten problem. Ok, da skal vi se litt på hotell. Ikke jeg som har laget form 2. Vi skal se litt på. Uff, det her er så irriterende. Jeg må liksom klikke 1000 ganger. Vi skal finne. Ja vel, jeg må klikke der, jeg må klikke der. Jeg må klikke der, jeg må klikke. 51, jeg skal til øvinger. Ok, det dere skal gjøre denne øvingen her, det er laget bookingsystem for hotell. Vi har jo nå en løsning for parkeringsplasser, og her skal vi altså se på rom, og det er ikke så veldig stor forskjell. Egentlig, hvis dette hotellet vårt hadde bare én type rom, så har vi egentlig løsningen allerede. Da kunne dere ha tatt den løsningen vi laget nå i forrige time, og si vær så god her løsningen på øvingen. Så enkelt er det selvfølgelig ikke, fordi at hotellet har mulighet til å legge inn flere romtyper, økonomi, standard og for eksempel deluxe. Så der vi før hadde en parkeringsplass med 600 eller 100 plasser, alt kan vi legge inn, så vil vi nå ha da romtype og antall. Så her legger hotellet inn deluxe. Altså har de 10, standard, 20, økonomi, kanskje 25, et eller annet sånt. Ok, når kunden kommer inn, så sier han, jeg vil gjerne ha et økonomirom, er det ledig fra til? Da blir det akkurat samme jobben som vi gjorde i sted. Bare at vi må sjekke med, ikke med 6 parkeringsplasser som vi hadde, eller 100 parkeringsplasser, men med 25. Og så må vi selvfølgelig bare passe på at når vi lager en bestilling, så må vi fortelle hva slags romtype kunden har bestilt på. Så i parkeringshuset så var bestilling fra til, og bilnummer og telefonnummer. Her må det bli romtype fra til kundenavn, telefonnummer, for eksempel. For romtype er viktig, fordi at når vi skal gå gjennom bestillingslisten, så er ikke vi interessert i deluxe-rommene eller standardrommene hvis det er økonomirom kundene vet om. Så her skal vi gå gjennom kundelisten, kun for økonomirom, og det er bare å si select stjerne from bestillinger, where romtype er lik økonomi. Så enkelt er det. Og feilkontrollen vår, eller den kontrollen på om det er fullt eller ikke fullt, skal ikke sjekke med et gitt antall.
Jeg skal gjette med antall på økonomirom, 25 i det tilfellet. Men så har vi et, en liten setning her. Dersom det ikke er ledige rom av den typen kunne ønske, skal programmet vise om det er ledige rom for andre romtyper. Så hvis vi gjør en søk på økonomi, og får at det er fullt, så må vi gjøre søk på de andre rommene. Merk at denne listen her kan bestå av flere rom. De kan ha noe svitter og sånne ting også. De ikke bare definert de tre rommene her. Men da skal vi gå gjennom denne listen, og så skal vi søke på alle unntatt økonomi, for der vet vi at det er fullt. Så sannsynligvis bør dere ta den rutinen som går gjennom og sjekker om det er ledig, legge den ut i en egen sub, og la en inngående parameter være romtype. Sånn? Så dere lager en, egentlig en private function ledig og setter inn romtype her. Er string, og den kan returnere en S, en boolean. Og kanskje må dere ha flere parameter fra og til og sånt. Så det som vi var litt enklere for oss, for vi bare hadde en fra og til dato, vi hadde bare en parkeringstype, som dere nå lager en liten funksjon som sjekker for en gitt romtype. Men det er som sagt ikke så veldig forskjellig fra det vi hadde i sted. Og spør meg hvis dere får problem, jeg ser omtrent hva ville løst det her. Du har det arrayet her, og du går gjennom alle. Så hvis du går inn på økonomi, kaller den funksjonen din, finner ut at det ikke er ledig, så må du kalle funksjonen, i mitt tilfelle, to ganger til. Så du går bare gjennom hele listen. Finner du et romtype som er forskjellig for økonomi, så kaller du listen. Får du tilbake svar, ledig, ja, nei. Så sier han i resepsjonen, og de ringer, dessverre, det er fullt på økonomirom, men vi har et standardrom ledig, eller et deluksrom. Det er kanskje enklest å gi hele listen. For ellers blir det spørsmål, du kan tenke deg, hvis du ikke hadde økonomi, så kunne du si om du var ledig i neste prisklasse. Men hva hvis kunden ville ha deluks? Det kunne hende ville ta standard hvis det var ledig, men hvis han kunne også tenke seg heller ville tatt økonomi. Så vi sjekker for de alle andre romtyper. Initiering, jeg gjorde initiering med en parkeringsplass, det er et skitenkelt skjema der du oppgav en parkeringsplass og ett antall. Her må dere ha laget et lite program der kunden kan legge inn disse romtypene. Og det blir stort sett et felt for romtyper, et felt for antall plasser, en knapp på å lage, og der lager dere en insert into den tabellen med romtype og antall plasser. Så det jeg hadde kun én rekord i tabellen, men dere har like mange rekorder som det romtyper. Men det styrer kunden. Men du gir kunden et skjema. Du kan selvfølgelig si til kunden, gå inn i den tabellen og taste inn ting. Men det er veldig ofte vi ikke gjør det, for det, når du først kunden kommer inn i tabellen, kan han slette ting og gjøre rare ting og putte ting i feile felt og sånne ting. Derfor går vi ofte via et skjema der vi har litt kontroll på hva kunden gjør. Brukersnittet, akkurat som vi hadde nå. Du spør om du har ledig rom, men du oppgir da romtype. Og hvis du har ledig rom, så kan man legge inn navn og telefonnummer. Og tipset er at denne her er egentlig veldig lik den parkeringssaken. Nå har dere god tid på denne her da, 14 dager. Så kunsten er, studer problemet, finne mønsteret, finne likheten med den oppgaven vi nettopp har gjennomgang, og så se på endringene. Og det som er forskjell er at du må sjekke flere ganger nå. Og vi hadde sjekket bare én ting, nå skal dere sjekke et antall ting. Jeg skal tipse dere litt på det her. Du kunne ta den tabellen der,
å lese inn til et array, der du har en type som består av bomtype og antall. Helt lik vår, hva heter det, dagartype, eller hva vi kalte det, den typen vi laget i det forrige programmet. Men du må ha de dagene også, så de må du ha tillegg. Men du legger inn et array her, en sånn type, og så kan du da passe på at det kun ber om ligger øverst, og så kan du ha for R for romtype 1 til antall typer, og så gjør du det samme som i sted, som for parkering. Men hvis det er fullt på den første romtypen, så fortsetter du for å se om det er plass på de andre. Så du monterer akkurat hva du skal gjøre med resultatene der. Kan lage en string som sier at opptatt på økonomi, ledig på standard, ledig på deluxe, for eksempel. Det er kanskje jeg bare bygger på en string etter hvert med de kommentarene du har. Og så må kunden velge romtype på nytt igjen, og så foreta en bestilling. Det er greit. Så forsøk på det her. Send meg mail, eller spør meg hvis det skulle være noe dere ikke får til. Det er litt mer komplekst, men start med å forstå den oppgaven vi nettopp har gjennomgått. Fremover nå, ja, så skal vi bruke onsdagsforelesning, skal jeg forsøke da, hvis jeg får ledig rom nede i labben, bruke de i labben. Og så tenkte vi skulle lage denne her Android-inntastingsfunksjonen. Som i og seg er ganske grei å bruke, altså ideen er, som dere som har smarttelefon, det er at jeg skriver i melding her, og så kommer det forslag her, hei. Så velger jeg det, så vil det stå en hei der, og så neste ord de foreslår da er ofte på, så klikker jeg på den, så står det på, og da foreslår de også kanskje deg. Så klikker jeg på den, så får du deg. Så du redigerer en melding med å se på hva du har gjort tidligere. Nå, for å gjøre det her, så bruker de en ordbok. Pluss kundeord. Altså ord som kunden har tastet. Så taster du ordet Molde, så vil sannsynligvis neste gang du skriver en stor M, så vil han foreslå Molde. For han ser at det er noe du har tastet. Og du kan, hvis du skriver x i z, mange ganger så vil han foreslå x i z når du skriver en x. Vi skal egentlig glemme den. Vi skal bare legge inn en ordliste av egne ord som vi skal bruke. Men ideen er, når du skriver meldingen og det kommer opp et ord som man kjenner begynnelsen på, så skal han foreslå det nede etter de ordene. Så vi skal gjenskape prinsippene i en sånn smart ordlistefunksjon som vi har på mobiltelefonen. Men vi skal ikke legge inn hele norsk ordlisten, altså det skal dere slippe å legge inn. Selv om vi kunne nok gjort det jo. Så jeg skal lage litt sånn rutiner rundt for å bruke det, fordi du må ha noen sånn sjekke på keypress når du skriver noe der, for du må sjekke etter hvert. Det er det som er et problem. Men det skal vi gjøre. Men da tror jeg vi gir oss 10 minutter igjen, og som sagt, da er det høstferie neste uke, og send meg mail hvis dere får problemer med den øvingen her.